Hei, nå står vi her borte i enden av Liavannet. Hvem snakker vi med? Du snakker med Linda Helland. Hva er det du driver med her borte? Jeg er frisør. Ja. Hvor tid startet du opp denne salongen? 1. oktober 2020. 2020. Ja. Hvordan har det gått? Det har gått kjempefint. Er det mye kunder? Ja, det har jeg. Der er mye folk i nærområdet. Jeg har jo min egen kundekrets i tillegg. Da. Så har noen fulgt etter meg der jeg var før. Mm. Og ja, så er det nybygg som kommer, Liaparken kommer jo, det blir jo spennende å se hvor mange som kommer derifra. Ja, så er det jo kjekt, vi er jo mange frisører i Åsane, og det er jo en godt kundegrunnlag også, selv om vi er så mange. Så er det noen kunder som liker å gå på senter, fordi at de gjerne gjør en handel der, og så er det noen som liker å gå til frisør, sånn som jeg, som ikke er på et senter. Men samtidig så har jeg også med meg min venninne Marit, som har Face On. Hva er det for noe? Det er hudpleie. Okay. Hun tar negler og vipper og microblading og ja, gjør litt sånn forskjellig. Så vi har en helhet her hos meg da, og det er et godt tilbud det også. Jeg går jo og klipper meg her, og jeg oppdager jo at det er vanskelig å få time. Betyr det at du har mye å gjøre på? Ja, det gjør det. Det er veldig kjekt da. Mm. Det er jo, men jeg har jo en booking som gjør at folk kan gå inn på, eller kunder kan gå inn på nett og bestille timer selv. Og så er det jo det, vi er avhengig av å vite hvordan arbeidsdagen skal være, så jeg rebooker mange av kundene mine, og da kan jeg gjerne, sånn som i år, så er det ganske fullt frem mot jul allerede, og det, jeg synes jo det er veldig, veldig kjekt da. Ja. Det er greit. Vi har diskutert noen ganger dette her med, kanskje det løftet både frisører og andre håndverksyrker fikk i pandemien. Har du noen tanker om det? Ja, vi så jo politikerne, vi ble gjerne overrasket over at det var en del vi ikke visste som var grå i luggen, og så gikk noen uker ned, og så vi etterveksten kom mer og mer, og det ble jo egentlig en snakk om at frisører var jo en etterlengte ting, eller å gå og få en behandling. Så de 6 ukene vi da var hjemme, når vi da kom på jobb igjen, da hadde vi et res som egentlig bare hatt en veldig bratt stigning siden. Så vi har jo fått veldig mye skryt, og hva skulle du si? Folk har gjerne forstått at frisører ikke bare er en som pleier hår, men vi er der for andre ting også, sant? Vi prater jo mye, og jeg prater jo mye da, og synes vi det er veldig. Så du har rett og slett fått litt av den kredden som vi så bussjåfører fikk, og andre håndverkere og sånn, som vi er faktisk mer avhengig av i hverdagen enn det vi kanskje trodde? Ja, jeg synes jo det at det har vært en oppblomstring av at mennesker har faktisk forstått at vi alle er avhengige av hverandre, alt fra renhold til, og lærere har jo gjort en vanvittig innsats, og der er håndverkere, sant? Der er jo en del som har reist hjem, sant? Utenlandske arbeidere som har reist hjem, ungdommene har begynt å tenke mer på at de kanskje har lyst til å bli håndverkere, og firmaet tar imot ungdommene og lærer dem. Så jeg tror det er veldig mye spennende som kommer til å skje fremover. Vi kommer til å se at det er en forandring, og det vil bli en forandring. Jeg synes dette var utrolig interessant. Jeg skulle helst holdt på ikke i 3 minutter, men i 30 minutter med dette intervjuet. Jeg sier tusen takk. Jo, bare hyggelig.